Har du sett en finere utsikt? Ikke jeg. Og hvis du gleder deg like mye til vinteren som meg, og liker å stå på ski, så må du komme til Narvikfjellet. Her oppe er det svært godt tilrettelagt for både store og små. Og så er det veldig viktig å huske på i disse koronatider at vi holder en stavlengdes avstand. Vi vasker hendene, vi hoster inn i armhulen, og så er vi hjemme hvis vi ikke føler oss helt i form. Og klarer vi å opprettholde det, så vil det være kjempefint å være i fjellet. Hvis du planlegger skiferie og er like glad i å stå på ski som meg, så synes jeg du skal komme opp hit til Narvik. Gå inn på nettsiden til Narvikfjellet og kjøp deg heiskort. Som du ser, det er nok plass til alle sammen, så vi kan holde god avstand samtidig som vi har det veldig gøy på ski.